hittert. Ja, dette er hittert. Man må passe på seg at det litt luft imellom det, så det ikke blir massivt. Ja, sånn er luften og sånn. Kanskje jeg venter litt til, for det kan ta litt tid. Ja, ja. Men du ser at det igjen lukter. Klarer du dette? Så... Du må holde det på samme plassen. Nå må egentlig bare ligge der, vet du. Mm, ok. Jeg synes det lukter. Det er ingenting å spise. Selvfølgelig er det i sjøen. Per i dag så har ikke vi noe å koke i og lage mat i. Det er stupbratte fjellsider, masse kulatte steiner. Ja, rett og slett kjempevanskelig å leve i det området her. Det går ikke an det. Robinson-ekspedisjonen etter pausen. Men nå har vi blitt døttet inn i de mest romantiske omgivelsene i historien, så nå får vi vente og se.